Hei, da skal vi se litt på hvordan vi kan laste opp en innlevering for eksempel i Socrates, dersom selv om ikke OneDrive synkroniserer som den skal på maskina, sånn at den allerede ligger der. Jeg går inn på innlevering og kommer forhåpentligvis fram til en innlevering som ligger klar og venter på meg. Nå står det her, dette er en testinnlevering. Når jeg som elev nå skal besvare oppgaven, og det er en oppgave der de skal laste opp fil, så klikker jeg besvare oppgave. Og her er det to valg nå. Enten hente fra OneDrive, eller hente fra OneDrive ny. Hvis man ikke har fått lastet opp fila si til OneDrive, så nytter det ikke å bare klikke der på hent fra OneDrive. For når jeg klikker på den, så åpner OneDrive seg med de siste filene som har blitt lastet opp, men hvis ikke det har blitt lastet opp noe, så vil ikke de ligge der. Da må du i stedet velge den som heter hent fra OneDrive ny, fordi da er det et litt annet skjermbilde som kommer fram, og da har du muligheten først til å laste opp her. Og da ser du at det her står det et valg som heter last opp. Så jeg finner ikke fila mi som jeg skal levere inn her på OneDrive. Da klikker jeg først her på last opp og filer. Og så finner jeg den fila, for eksempel hvis jeg har lagret den på skrivebordet mitt. Klikker på fila, velger åpne her, og så blir den lastet opp til din OneDrive. Da kan du etterpå huke av den fila som du nå manuelt har lastet opp til OneDrive, og så etterpå klikke på åpne her nede.